konsentrasjon. Vi minner om stå stille på startstreken. Hold bordet ditt. Gjør klart en start. Du kjører en kjusert på faen. Melby igjen. Ja, han kjørte jo lenge før det var noen som var i nære på tiden. Stå stille, ikke noen bevegelse, ikke noen flying her. Melby Larsen, litt hissig på grøt nå, både i semien og i finalen. Gjør klart en start. Melby. Tre mål i finalen. Melby Larsen er nå ute av finalen. Gjør klart en start. Kjører ryddig da. Han starter å stoppe. Må det bli vettig. Han har fart til hele veggen.